Og den andre siden ved dette her, her er at du også trenger å forny dine tanker. Og det du trenger å forny dine tanker rundt, spesielt når det kommer til avhengighet, er dette her at Gud elsker deg ubetinget. Gud elsker deg ubetinget. Du trenger å forny dine tanker rundt det. Om hva avhengighet er egentlig. Du tror at denne flaska vil hjelpe meg. Du tenker at denne alkoholen vil hjelpe meg. Til at jeg føler meg godt om meg selv, eller at jeg blir lykkelig. Men det er en løgn. Den vil aldri hjelpe deg. Til syvende og sist så vil den bare ødelegge deg. Og det vet Gud også. Derfor så ønsker Gud å sette deg fri. Han ønsker at du skal være fri. Fri fra avhengighet, fri fra selvmedlidenhet, fri fra bitterhet. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg fortsette på en serie. Og en serie som du finner på nettbibelskolen.com, og du finner den også som ukens undervisning på bibelundervisning.com. Og disse delene som jeg har hatt de siste, hvis du er på bibelundervisning.com, så er det de siste ukene, men på nettbibelskolen de siste delene, så har jeg snakket om forskjellige ting som kan påvirke oss på en negativ måte. Og jeg har snakket om selvmedlidenhet, jeg har snakket om utilgivelse, jeg har snakket om bitterhet. Jeg har også snakket med dette med anklagelser. Og jeg har egentlig snakket om at det finnes en åndelig virkelighet som ønsker å påvirke oss. Og den ønsker å påvirke oss med disse tingene, til at vi blir selvmedlidende. Så jeg har snakket om selvmedlidenhet. Den ønsker at den åndelige virkeligheten ønsker at vi skal være avhengig, som jeg skal snakke om i dag. Den gjør at den ønsker at vi skal være bittre, bittre mot Gud, bittre mot andre mennesker, bittre mot oss selv. Og det står en ond åndelig virkelighet bak, som ønsker å påvirke oss på en negativ måte. Til at vi ligger under for synd, for at vi ligger under for ting som er skadelig for oss, og så videre. Skadelig for oss som personer, skadelig for andre igjen også. Skadelig for våre forhold. Alle disse tingene som jeg snakker om her sånn nå, enten det kommer om avhengighet, om frykt, om selvmedlidenhet, bitterhet og så videre, det gjør noe med ditt forhold. Forhold til deg selv, forhold til andre mennesker, og også til ditt forhold til Gud. Hvordan du ser på Gud. Guds forhold til deg, husk på dette her igjen. Jeg bare minner deg gjennom dette her. At Guds forhold til deg vil ikke forandre seg. Men ditt forhold til han kan forandre seg. Etter som du tror løgner. Hvis du tror forskjellige løgner, når det kommer til avhengighet, når det kommer til bitterhet, og så videre. Hvis du tror løgner om Gud, som gjør at du blir bitter på Gud, for eksempel, så vil det gjøre noe med ditt forhold til Gud. Det vil gjøre at du kanskje trekker deg unna Gud, eller at du ikke ønsker å ha et forhold med Gud. Eller at du har et dårlig forhold med Gud. Eller fordi du trekker deg unna Gud. Ikke fordi Gud trekker seg unna deg, men fordi du trekker deg unna Gud. Og vi kan tro løgner om Gud. Og det er det som gjør at vi ofte trekker oss unna Gud, er at vi tror løgner om Gud. Så få med deg videre i denne undervisningen også. Jeg skal snakke videre om dette med neste del, så vil jeg snakke om dette med avvisning og dette med frykt. Det vil jeg ta opp neste gang. Men i dag så skal vi snakke om dette med avhengighet. Og som sagt så tror jeg virkelig at det finnes ånder bak dette med avhengighet også. At det står en åndelig verden som ønsker at du skal være avhengig. Som ønsker å påvirke deg så at du blir avhengig. Det er en av djevelens våpen imot deg. Han ønsker at du skal være, når du er avhengig av noen, så ligger du under for noe. Det er noe som binder deg. Og er det noe som fienden ønsker, så er det at du skal være bundet. At du ikke skal være fri. For når du er bundet, så gjør det noe med, det gjør noe med ditt vitnesbyrd, det gjør noe med ditt forhold med Gud, og så videre. Som fienden ønsker å ødelegge. Han ønsker å ødelegge det. Og når det er avhengig, så kan det ha forskjellige påvirkninger på forskjellige effekter på ditt forhold til andre mennesker også. Og ikke minst deg selv også. At du fordømmer deg selv på grunn av de tingene du ligger under for. Men også til andre mennesker. Enten om det er til din familie, til din kone og så videre. Det kan påvirke deg. Så absolutt. Når du har avhengighet. Når du sliter med avhengighet. Men det første som er viktig med avhengighet er at du erkjenner at du har et problem med avhengighet. Og jeg har vært innom dette her før. Jeg har snakket om seks punkter som er viktig å få med seg når det kommer til hvordan vi kan bli fri. Og det første punktet er dette her, at du må gjenkjenne og erkjenne.
Og hvis vi skal ønske å bli fri av avhengighet, så er det første punktet veldig viktig. Vi trenger å se at vi har et problem med avhengighet. Hvis vi ikke ser at vi har et problem med avhengighet, så kan vi heller ikke gjøre noe med avhengigheten. Og kanskje du har det spørsmålet, er jeg avhengig av noe? Når du som først ser på dette ordet, så tenker du at gjelder det meg egentlig? Er jeg da avhengig av noe? Og mange tenker at det er i hvert fall ikke noe som er skadelig for meg, i hvert fall jeg kanskje ser litt for mye på dette her, eller gjør litt for mye dette her, eller drikker litt for mye av dette her, men det er jo ikke skadelig for meg. Men du vet at all avhengighet, hvis det er en ting som er, du er avhengig av noe som du må gjøre, noe som du ikke klarer å legge bort, så er all avhengighet skadelig for deg på en eller annen måte. Men det er likevel grader av hvor skadelig det er for oss. Hvis du røyker for eksempel, så avhengig av røyk, så vet vi at det er veldig skadelig for oss, for helsen vår, ikke sant? Og en annen ting også er dette med å spise for mye sukker. Kanskje du drikker cola hver dag for eksempel, eller du klarer ikke å legge vekk søtsakene, du spiser alt for mye søtt. Og det er også en avhengighet vi har, ikke sant? Og som er skadelig for oss i lengden. Så all avhengighet er egentlig skadelig for oss på en eller annen måte. Og avhengighet, om det skulle være visse typer mat eller drikke, det kan være tv-serier eller medisiner eller medikamenter også, eller pornografi, alkohol eller narkotika. Jeg skal nevne, kanskje noen stusser på medisiner, men jeg skal forklare dette med medisiner litt mer. Og det er medisiner som du trenger å ta, jeg sier ikke imot det, men det er kanskje noen medisiner som du egentlig ikke trenger å ta også. Så jeg skal snakke om det. Jeg skal nevne det litt senere. Men det kan være forskjellige ting som du kan være avhengig av. Det kan være noe av disse tingene som jeg snakket om her. Det er mange andre ting også. Dette er kanskje noe av det store. At det kan være mat eller drikke, det kan være alkohol eller narkotika for eksempel. Og det kan være tv-serier som du ser på, som du ser litt for mye på, som du ikke klarer å legge vekk for eksempel. Og det er en stor ting spesielt for menn, og det, for så vidt så er kvinner også, kan det være kvinner også, som er avhengig av pornografi. Så dette er på en måte noe av de store tingene som vi kan være avhengig av. Men alle disse avhengighetene er noe som binder deg. All avhengighet er en form for undertrykkelse, eller på engelsk er det kalt for bondage. Jeg liker kanskje det ordet bedre, bondage, for det er noe som binder deg, bondage. Og du kan definere egentlig avhengighet som om noe du ikke klarer å legge ned ved din egen vilje. Du klarer ikke helt å legge det ned. Og det er på en måte at du må bare ha det, eller du må bare gjøre det. Og hvis du ikke får eller gjør det, så blir du deprimert, så blir du sint, og du går kanskje gjennom en depresjon og så videre. Og det vil gjøre deg veldig deprimert. Roten bak, det er veldig viktig at du vet, vet dette også, at roten bak avhengighet er faktisk behovet av å bli elsket. Roten bak all avhengighet er behovet for å bli elsket. Eller vi har mangel på det å bli elsket. Vi er ikke blitt elsket slik vi burde. Og når vi er avhengige, så prøver vi å på en måte finne noe som kan på en måte gi oss en rus på en måte. Enten om det er pornografi, eller om det er narkotika, om det er alkohol, eller spesielle tv-serier som vi ønsker å se på. Det kan også være musikk som vi søker inn til, som vi søker for mye inn til. Det kan være forskjellige ting. Men vi ønsker å få et fiks på en eller annen måte, som gjør at vi føler oss godt om oss selv. Avhengighet har ofte noe å gjøre med vårt selvbilde også. Fordi vi elsker oss ikke selv heller. Vi liker ikke den vi selv er. Vi fordømmer oss selv veldig ofte. De som er avhengige, de fordømmer seg ofte selv også, for det som de gjør. Og vi ser ned på oss selv, og det er en ond sirkel. At vi elsker, vi har ikke blitt elsket av andre, og etter hvert så vil vi ikke elske hverandre selv heller. Og det er en ond sirkel i det. Og denne onde sirkelen trengs å bli gjort noe med. Og hvordan gjør vi det? Derfor så tror jeg faktisk at hvis vi virkelig ser hvem Gud er,
Han er den eneste som kan bryte den sirkelen. Vi må se, vi må søke til han som er den fullkomne kjærligheten. Fullkomne kjærligheten er Gud. Han er den eneste som kan være med på å bryte avhengighet når vi ser hans fullkomne kjærlighet. Så, men avhengighet kommer fordi vi ikke har blitt elsket slik vi burde det. Avhengighet er produkt av dette, at vi ikke har blitt elsket. At vi ikke føler oss elsket. For når vi føler oss elsket, du vet, hvis du føler deg elsket, hvis du har en kone for eksempel, hvis du føler deg elsket av din kone, så ønsker du ikke å søke til pornografi. Og hvis du føler deg elsket, så trenger du ikke å søke til flaska. Hvis du vet at du er elsket. Hvis du føler deg godt om deg selv, så trenger du ikke den flaska for å føle deg godt om deg selv. Eller føle godt. Hvis du virkelig vet at du er elsket, og du vet hvem du er. Det er mange som er avhengige av pornografi og sexfantasier og så videre, og man tenker at dette her er et lystproblem. Vi trenger å gå etter lystproblemet, vi må bekjenne det hele tiden, vi må gå etter det, og vi må prøve å stå imot og så videre. Vi tenker at dette er et lystproblem. Men det er ikke et lystproblem, men det er et behov, det er et problem at vi ikke har blitt elsket. Det er et behov for å bli elsket. Og ofte spiller avvisning en stor rolle i dette også, for avvisningen forteller deg at du ikke er elsket. Avvisningen i seg selv, det er disse åndene som står bak avvisningen, de i seg selv vil ønske å fortelle deg at du er ikke elsket. Fordi du gjør disse tingene også, du gjør disse tingene igjen og igjen og igjen, disse gale tingene igjen og igjen og igjen. Og det gjør at du ikke er elsket. Du er ikke elsket nå. Du har ikke elsket av Gud, fordi du falt i dette her igjen. Du falt i pornografi. Du drakk for mye. Du gjorde dette her. Og vi faller inn i fordømmelse. Og vi elsker oss ikke seg selv. Som sagt, det er en ond sirkel som vi kommer inn i. Og den avvisningen forteller deg at du ikke er elsket. Du er ikke elsket nå. Du er ikke elsket av Gud nå. Fordi du har gjort disse tingene. Men ikke lytt til de stemmene. Du er elsket uansett. Gud elsker deg uansett. Og kanskje det er flere som elsker deg enn det du er klar over også. Men det vil gjerne fortelle deg at du ikke er elsket. Men selvmedlidenhet også har en stor årsak til at mange faller inn i avhengighet. Selvmedlidenheten har en årsak i det. På grunn av selvmedlidenheten så ligger mange under for avhengighet av ulike slag. Men kanskje, også spesielt hvis du er mann, så er det kanskje spesiell seksuell art. For kvinner så av og til så er det kanskje, handler det kanskje mer om mat og sånne ting, eller utseende og sånne ting. Men mat eller utseende. Men kanskje spesielt for menn så handler det om at det er lett å falle inn i pornografi. Hvis det er selvmedlidende. Hvis det er mannen og er selvmedlidende, så er det lett å gjøre det. Hvis du er litt selvmedlidende og har hatt en krangel med kona, for eksempel, og du føler litt synd på deg selv, og så videre, så er det lett å begynne å søke på nettet etter pornografi. Fordi du syns litt synd på deg selv. Så selvmedlidenhet er en del av det. Og grunnen til at mange går ut og finner en prostituert, for eksempel, eller ligger med mange partnere, har pervers sex, går på nettet og ser på porno, og så videre, er ikke på grunn av lyst i hovedsak, men fordi de søker etter å bli elsket. De søker etter å bli elsket, de er kanskje ikke helt klar over det selv engang, men de søker etter noe som kan gi dem tilfredsstillelse. Og hva er denne lengselen de har? Hva er denne lengselen de har? Jo, denne lengselen er etter å bli elsket. Denne følelsen av å bli elsket. Og det står egentlig onde ånder bak som sier at du er ikke elsket. Og det nyliggjør at du søker disse tingene mer og mer og mer også. For du vil høre denne stemmen, du er ikke elsket. Du må ha mer. Du må ha mer. En ukjærlig ånd vil aldri bli tilfreds. Den vil alltid ha mer. Og den vil alltid lyve til deg. Den vil alltid lyve til deg. Anklage deg. Si at du er ikke elsket. Du er ikke elsket av Gud. Du er ikke noe elsket av noen nå. Det er ingen som bryr seg om deg. Og kanskje vi lett kan gjøre dette her også. At vi for eksempel, vi kan komme inn i anklagelser.
Og vi kan begynne å tenke at ja, hvis bare kona mi kunne ha vist meg litt mer kjærlighet, da hadde jeg ikke vært så avhengig av porno. Det er kanskje en del som tenker slik. Men da ligger vi under for noe som jeg allerede har snakket om, dette med anklagelser. Og det er også, ikke sant, det kommer ifra fienden. Anklagelser kommer også ifra tanker om anklagelser, det kommer ifra fienden. Disse tankene kommer ikke fra deg. Hvis du har disse tankene, hvis bare den personen hadde vist meg bedre, hvis bare den personen hadde gjort litt bedre, hvis bare den hadde vist meg litt mer kjærlighet, da hadde jeg ikke falt for dette her. Hvis bare min mor og far kunne ha elsket meg mer. Hvis bare min kone kunne elsket meg mer. Hvis bare min mann kunne elsket meg mer. Og det er kanskje lett at vi går den veien også. Men det er viktig at du tar et ansvar i dette her. Du trenger å ta et ansvar. Og det ansvaret ligger i dette her, at vi trenger å ta tanker til fange. Tanker som reiser seg mot kunnskap om hvem Gud er. Vi trenger å gå til Gud. Og vi trenger å igjen bare minne oss selv om dette her. Gud elsker meg. Gud er for meg. Og begynn å si det uansett om du føler det eller ikke. Men begynn å si det. Og jeg også, kjærligheten er den som vil bryte avhengighet. Og det er ikke det at jeg aldri har blitt fristet til å se på porno, jeg heller. Det er spesielt når jeg var single, så var det en fristelse for meg. Og det har vært en fristelse for meg etter at jeg ble gift også, men ikke på den måten som det var før. Men når jeg er fristet til å gå på nettet, til å søke et eller annet på nettet, så minner jeg meg selv om dette her. Jeg elsker min kone. Jeg sier det høyt ut til meg selv. Nei, jeg elsker min kone. Og før jeg ble gift, så sa jeg faktisk dette her. Jeg ønsker å elske min tilkommende kone. Den kone som Gud har for meg. Jeg ønsker å elske henne. Og på den måten så brøt jeg faktisk, var jeg med på å bryte den avhengigheten som jeg hadde. Når jeg var single. Så det var faktisk med på å bryte den avhengigheten. Når jeg var single. Og etter at jeg har vært gift, så har det egentlig ikke vært et problem for meg. Jeg sier ikke det at bare du blir gift, så vil alle problemer forsvinne med sekslyst og sånne ting. Eller ikke sekslyst, men hvis du har sekslyst, lyst, det er for så vidt ikke en negativ ting, det er for så vidt en positiv ting. Men på en måte, den lysten du har til å gå på nettet, for eksempel, og se etter andre kvinner eller noe sånt, den vil bare forsvinne. Det vil bare bli din kone, på en måte. Det er hun som er den ene og alene, som du vil tenke på når du blir gift. Og kanskje er det sånn for et år eller to, men du vil oppdage etter hvert at dine tanker kan gå andre veier også. Og det kan være en fristelse for deg. At pornografi kan være en fristelse for deg selv om du er gift. Og mange som har problemer med det, selv om de er gift. Så ikke tenk at bare du blir gift, så vil det problemet forsvinne. Det er ikke slik. Så hva er løsningen på å bli fri av avhengighet? Jo, det er som sagt å bli kjent med den fullkomne kjærligheten som Gud er. Og les 1. Johannes 4. 1. Johannes 4 står det om at Gud er kjærlighet, og den fullkomne kjærligheten driver all frykt ut. 4:17, at den fullkomne kjærligheten driver all frykt ut. Og hvis du tror også at du vil oppleve den fullkomne kjærligheten gjennom mennesker, så er du lurt. For det er ingen som fullt ut kan dekke ditt behov av kjærlighet. Selv ikke din kone kan fullt dekke ut ditt behov av kjærlighet. Og jeg vet etter 5 års ekteskap, så vet jeg det også. At min kone kan ikke dekke mitt behov av kjærlighet fullt ut på alle områder i livet mitt. Men det er bare Gud som kan gjøre det. Han er den fullkomne kjærligheten. Han er den som har tilgitt meg fullt ut. Han er den som elsker meg fullt ut. Uansett hva jeg gjør, så elsker Gud meg. Så mot slutten her sånn nå, la meg si noen ting om dette. Jeg har nevnt medisiner, og noen kanskje stusser litt på det. Og jeg skal ikke gå så langt mye inn på det, men vi kan faktisk bli avhengig av medisiner. Og medisiner kan bli en gud for oss. Og nå snakker jeg ikke om at du ikke skal ta medisiner. Det er selvfølgelig medisiner som du trenger å ta. Hvis du har høyt blodtrykk, for eksempel, så trenger du å ta blodtrykksmedisiner. Og hvis du er, ja, hvis du er diabetiker, så trenger du å ta insulin, for eksempel. Og det er mange livsviktige medisiner som holder oss i livet. Og de er viktige, og det er ikke det de sier at du skal slutte å ta dem. Det kan være at du opplever ting gjennom den undervisningen også, som jeg har, som gjør at du kanskje ønsker å trappe ned på noen av medisinene som du går på. Men ikke gjør det uten tilsyn av lege hvis det er viktige medisiner. Så det er viktige livsmedikamenter, så ikke
slutt på dagen. Hvis det er, om det er med hjertemedisiner eller om det er insulin eller noe sånt, så ikke gjør det. Så jeg snakker ikke om at om de tingene egentlig, ja, hvis det er medisiner som vi trenger å ta, så er det viktig at vi tar det. Men du kan også gjøre dette her når det kommer til medisiner. Så spør også din lege hva slags medisiner er det viktig for deg, hva er det som er livsnødvendig og hva er det som er viktig å ta. Og spør deg selv også, hvorfor tar jeg denne medisinen som jeg tar? Hvis du spiser veldig mye smertemedisiner for eksempel, så tenk over hvor mye trenger jeg dette her. Og be Gud om hjelp også i det. Ja, vi kan ha smerter. Og noen ganger så trenger vi å ta piller for det, for smerter. Men tenk på det, hvordan du kan kanskje trappe ned på det. Tenk kanskje også at faktisk Gud ønsker at du ikke skal ha de smertene. Han ønsker ikke at du skal være avhengig av de pillene som du kanskje er avhengig av. Og lær deg også bivirkninger av medisiner du tar. For mange symptomer du kan ha, kan rett og slett bare være bivirkninger av noen medisiner som du har, som du tar. Så vær klar over hva slags medisiner. Hvis du tar medisiner, vær klar over hva slags bivirkninger det har, vær klar over hvorfor du må bruke det, og så videre. Og det beste er å ikke ta medisiner, egentlig. Det er egentlig det beste. Men jeg vet at vi trenger å ta medisiner. Jeg selv trenger av og til å ta medisiner. Og jeg tror noen ganger at kanskje vi tar litt for mye medisiner som vi ikke egentlig trenger å ta. Fordi de medisinene kan ha en påvirkning på deg som gjør at du ønsker å ta flere medisiner og flere medisiner. Det blir på en måte en sånn ond sirkel, og vi kommer ikke ut av dem. Så det beste er å ikke ta medisiner, men må vi ta medisiner, så må vi ta medisiner. Men for eksempel dette med høyt blodtrykk, for eksempel. Det kan være ting du kan gjøre for at ditt blodtrykk skal være lavere. Og en ting som gjør at vi har høyt blodtrykk, kan være for eksempel at du har bitterhet mot noen, at du har frykt. Det kan være ting som er med på å gjøre at du har et høyt blodtrykk. Og det er på en måte en slags åndelig ro til det. Men det kan også være at du ikke spiser riktig. Det kan være at du spiser for mye, ja, at du har for mye salt i maten, eller du spiser for mye av forskjellige ting som du ikke bør spise. Og din diett er kanskje ikke så sunn. Og det er flere ting du kan gjøre for å gjøre at blodtrykket går ned, at du kanskje til og med ikke trenger blodtrykksmedisiner. Men ikke gjør dette her uten tilsyn av lege. Spesielt hvis du har gått på blodtrykksmedisiner og så videre over lengre tid, så ikke bare slutt med det. Men rådføre deg med lege hvis du ønsker å trappe ned på det. Og jeg vet at noen sier dette her, at hvis du har begynt på en medisin som handler om dette med høyt blodtrykk, så kan du ikke slutte med det igjen. Men jeg tror at for Gud så er alt mulig. Men igjen så vil jeg bare si det at hvis du skulle ønske å slutte med ting, så rådføre deg med lege. Og kjøp også, du har en sånn blodtrykksmåler som du kan selv sjekke blodtrykket ditt og så videre. Så ikke bare slutt med det, men det er måter å komme seg ut fra det på. Men vær vis i det. Ikke bare slutt på dagen, ikke gå cold turkey, heter det på engelsk. Ikke bare slutt med det. Men rådfør deg med lege, sjekk. Og hvis du allerede sliter litt med høyt blodtrykk, kjøp deg en blodtrykksmåler. Og begynn å trene litt, hvis du er litt som meg, har litt her. Så begynn å trene litt mer. Spis litt sunnere. Gjør noe med frykt og kanskje hvis du har frykt og bitterhet og sånne ting. Jobb med det også. Jobb med ting som du psykisk sliter med. Og finn ut om Guds kjærlighet. Det vil roe ned ditt immunsystem, det vil roe ned ditt hjerte og så videre. Finn freden som du kan finne i Gud. Søk til Gud og finn hans fred. Han vil gi deg fred. Så gjør gjerne de tingene. Det er måter å på en måte gjøre slik at du slipper å bruke medisiner. Det beste er å ikke bruke medisiner, for den ofte har bieffekter. Ofte, hva heter det for noe på norsk? Det er ofte bivirkninger, heter det på norsk. Så
En annen ting også er at jeg er ikke imot vitaminer eller mineraler også. Jeg tror at de kan hjelpe oss. Og heller ikke visse typer naturmedisiner. Jeg bor ute i Nord-Thailand, og naturmedisiner er blitt brukt en del her, og jeg har tro på en del av det. Gud har skapt det som vi har rundt oss, ikke sant? Som garlic, hva heter det på norsk? Det heter hvitløk, og ingefær og sånne ting. Det er faktisk sunne ting. Og de kan være med på å hjelpe oss. Så jeg er ikke imot vitaminer og visse typer naturmedisiner og så videre. Jeg tror det kan være sunt. Men hvis du begynner å tenke slik, altså hvis jeg ikke får meg disse vitaminene, hvis jeg ikke får meg disse mineralene, vitaminene og mineralene, og min daglig dose av aloe vera for eksempel, eller tomatjuice, eller gulrotsaft eller noe sånt, så blir jeg syk. Det er mange som tenker det. Om at jeg er redd for at hvis ikke jeg får dette her, hvis jeg ikke spiser helsekosten min, det kan gå for mye på den andre siden også. Noen har kanskje litt for mye her, andre har kanskje litt for mye for problemer med at de har frykt for at de vil bli som litt for fyldige. Og det er redd for at hvis de ikke tar sine daglige doser av disse forskjellige tingene, disse aloe vera eller hva det er, så vil man... vil man kanskje bli feit eller noe sånt. Og om man er redd for det, eller om man vil bli syk hvis man ikke tar disse tingene, eller ikke blir frisk. Du vet at jeg var der. Jeg tok masse forskjellige medisiner og medikamenter og alt mulig rart. Naturmedisiner. Jeg tok ikke så mye vanlige medisiner, men jeg tok en del naturmedisiner. Og det bandt meg. Jeg tenkte at hvis jeg ikke tar dette her, så blir jeg syk. Hvis jeg ikke tar dette her, så blir jeg ikke helbredet. Jeg må ta dette her. Jeg må ta mine daglige doser av C-vitaminer. Jeg må ta dette her. Hvis det ikke, så blir jeg ikke helbredet. Og vi kan ha et avhengighetsforhold til de tingene. De tingene kan også binde oss, og at vi ligger under for frykt og avhengighet. Så, jeg skal ikke si så mye mer om det her, så jeg tror du skjønner poenget mitt. Så jeg skal ikke si så mye mer om det. Men jeg kan fortelle selv at jeg har vært der. Jeg har vært avhengig av disse tingene før. Jeg tenkte at hvis jeg ikke tar disse tingene, så blir jeg ikke frisk. Men ikke la de ting kontrollere deg. Det er også en avhengighet, og det er forbundet med frykt. Ok, det siste jeg ønsker å si i dag, det er om hvordan du kan bryte dårlige vaner. Hvordan bryter vi dårlige vaner? Hvordan bryter vi avhengighet? Du vet, jeg har hørt dette her, at det sies at det tar ca. 30 dager å bryte en dårlig vane, eller en avhengighet. Men så trenger du også 30 dager til å skape en ny vane, en god vane. Og det holder ikke bare med å ta de 30 dagene og bryte en dårlig vane, men du trenger å erstatte den med noe. Du trenger å skape en ny vane, en god vane. Og hvis du klarer i 30 dager å unngå en ting som du er avhengig av, og skape en ny god vane i 30 dager til, så vil du kunne bryte det som du faktisk er avhengig av. Og det at dette er mer sånn psykisk egentlig. Dette er på det psykiske planet. Men det er også en åndelig side ved dette her, og den åndelige siden handler om dette her, at du også trenger å fornye dine tanker. Og du kan kanskje prøve på selv og klare å holde deg unna i 30 dager, og kanskje prøve å skape en ny vane på 30 dager, men du trenger også å se at du trenger en åndelig hjelp i dette her også. Du trenger Guds hjelp i dette her også. Og den åndelige siden ved dette her er at du også trenger å fornye dine tanker. Og det du trenger å fornye dine tanker rundt, spesielt når det kommer til avhengighet, er dette her at Gud elsker deg ubetinget. Gud elsker deg ubetinget. Du trenger å fornye dine tanker rundt det. Og hvis ikke det elementet er der, så det er folk som klarer å ta seg sammen og gjøre disse tingene likevel. Men hvis ikke du ser det, at du er elsket, at du er verdifull, at du er ubetinget elsket av Gud, og at du er verdifull, at du betyr noen ting. Du er ikke bare støv, du er ikke bare en usel makk, eller et eller annet sånt noe. Du betyr noen ting, du har verdi. Og det ligger i dette her. Det å bryte avhengighet ligger i dette her. Jeg må vite hvem jeg er. Jeg må vite at jeg har verdi. At mitt liv betyr noen ting. Det betyr noen ting for andre mennesker. Jeg trenger ikke å være selvmedlidende heller. Selvmedlidenhet er også en ting som gjør at vi er støkk i avhengighet. Så selvmedlidenhet trenger vi også gjøre noe med. Det er derfor jeg hadde en firedelt undervisning om selvmedlidenhet. For det er veldig viktig. Og du vil bryte avhengigheten når du klarer å bryte også med selvmedlidenheten.
Når du vet at du er elsket av Gud, så vit at du er elsket, ubetinget elsket av Gud. Minn deg selv igjennom dette her igjen og igjen. Ok, det var det jeg hadde for deg i denne undervisningen i dag. Og så jeg håper at dette har vært til hjelp for deg. Jeg håper du har sett noen ting i dag som gjør at du kan bryte med syndevaner som du sliter med, ting som du sliter med, og at du kan oppleve den friheten som Jesus har for deg. Og husk dette her, Gud elsker deg, han ønsker å se deg fri. Han ønsker at du skal bryte de ut av de negative syndevanene som du sliter med, de vanene som du sliter med. Han ønsker at du skal bli fri av det. Han ønsker å se at du blir fri. Han ønsker å se sitt barn fri. Du er hans barn. Du er hans sønn, du er hans datter, og han ønsker at du skal bli fri ifra det som binder deg, og som ikke gjør deg lykkelig. Avhengighet gjør deg ikke lykkelig. Mange tror den løgnen om at avhengighet, eller at jeg er avhengig av dette her, eller at jeg gjør dette her, at jeg er avhengig av noe. De tenker at det gjør deg lykkelig. De tenker at dette her er lykken, og det er blitt lurt. De tror løgner om hva avhengighet er egentlig. De tror at denne flaska vil hjelpe meg. Jeg tenker at denne alkoholen vil hjelpe meg til at jeg føler meg godt om meg selv, eller at jeg blir lykkelig. Men det er en løgn. Den vil aldri hjelpe deg. Til syvende og sist så vil den bare ødelegge deg. Og det vet Gud også. Derfor ønsker Gud å sette deg fri. Han ønsker at du skal være fri. Fri fra avhengighet, fri fra selvmedlidenhet, fri fra bitterhet. Og neste gang så skal jeg snakke om dette med avvisning. Og det er veldig viktig det også, at du er klar over om du har opplevd avvisning i livet ditt, og hvordan det kan påvirke deg. Det er viktig å vite at du har hatt et knust hjerte. Og hvis du har hatt et knust hjerte, så vær klar over hva slags påvirkning det kan ha på deg. Og jeg skal snakke litt om det neste gang. Neste del av denne undervisningen vil handle om dette med avvisning. Det vil kanskje bli et par deler faktisk om avvisning. Og hvordan du kan bli fri fra den følelsen av avvisning som du kanskje har. Og kanskje ikke engang klar over at du har problemer med det. Men som sagt, hvis du har problemer med at du har hatt et knust hjerte en eller annen gang, så kanskje avvisning kan påvirke deg også. Og der står også, den åndelige verden er også der, aktiv der, med dette med avvisning. Kanskje enda mer enn noe annet egentlig, så er han aktiv der. Avvisning er at du på en måte blir utstøtt. Utstøtt enten av Gud eller andre mennesker, og så videre. Så jeg tror alle vi vet hva avvisning er, og vi har kanskje alle opplevd det på en eller annen måte. Men det er for neste gang, så kom tilbake igjen og lytt til den undervisningen på nettbibelskolen.com eller på ukens undervisning på bibelundervisning.com. Ok, det var det jeg hadde for deg. Husk at du kan gi en gave på Vipps 990-354, eller et kontonummer som du også kan finne på denne videoen her. Så gjør gjerne det. Det var det jeg hadde for deg i dag, og kom tilbake og lytt videre på denne undervisningen. Gud velsigne deg.